Norges bondelag og Norsk bonde- og småbrukarlag meddelte i møte klokka 14 i dag at de bryter årets jordbruksforhandling. Sist de gjorde det var for 2 år siden, da Lars Peder Brekk var statsråd. På vegne av regjeringen synes jeg det beklagelig at jordbruket bryter, fordi vår målsetting var å få til en avtale. Jeg gir nå ordet til Nils Bjørke. Ja, takk for det. Jeg tenkte jeg ville starte med at i dag leverte en dagsprotokoll i forhold til jordbruksforhandlingene. Jordbrukets forhandlingsutvalg viser til jordbrukets krav i arbeidsdokumentet 25. april og statens 20. og 6. mai, samt jordbrukets arbeidsdokumentet 9. mai. Jordbrukets forhandlingsutvalg viser til videre til prosedyrer og forhandlinger som er ført mellom partene. Jordbrukets forhandlingsutvalg kan ikke se at regjeringen har vist forhandlingsvilje med ønske om å komme frem til løsning. Jordbrukets forhandlingsutvalg viser til næringskomiteens behandling av statsbudsjettet for 2014. Komiteen er opptatt av at landbruket får rammevilkår som kan bidra til at næringens samlede lønnsomhet kan bedres i årene som kommer. Komiteen viser til at det er bred enighet om at norsk landbruk skal ha fokus på økt matproduksjon, med en intensjon om økt selvforsyning. Regjeringen tilbyr jordbruket rammevilkår som gir grunnlag for en inntektsvekst på 10 700 kroner per årsverk fra 2014 til 2015, mens andre grupper forventes å få en inntektsvekst på 17 700 kroner. Dette vil øke inntektsavstanden til andre grupper i samfunnet ytterligere. Vi kan ikke se at regjeringen svarer på oppdraget for et samlet storting om å øke norsk matproduksjon med intensjon om økt selvforsyning og styrke næringens samlede lønnsomhet. Vi viser videre til at et samlet storting har sluttet seg til næringskomiteens mål om å legge til rette for en variert bruksstruktur som både tar hensyn til tradisjonelle familiebruk og gir mulighet for ulike samarbeidsformer. Vi viser til at regjeringen kun prioriterer de største brukene på det bekostning av det store flertallet bruk. Det frislepp som regjeringen legger opp til i sin fordelingsprofil er et alvorlig angrep på distriktsjordbruket og det tradisjonelle familiebruket som utgjør hovedtyngden av norsk matproduksjon. Fordelingsprofilen er ikke forenlig med å legge til rette for en variert bruksstruktur over hele landet. Jordbruksforhandlingsutvalg kan ikke gi tilslutning til en slik prioritering. I jordbrukets krav er det skissert gode tiltak for å løse klimautfordringene med fokus på bærekraftig utnytting av jordbruksareal og beiteressurser. Statsminister Solberg har presisert at klima skal gjennomsyre all politikk. Jordbrukets forhandlingsutvalg kan ikke se at regjeringen gjennom tidbåret har fulgt opp det. Jordbrukets forhandlingsutvalg viste at norskprodusert andel av matvareforbruket går ned, og avhengig av importerte kraftfôrråvarer øker. De siste 10 årene er kornproduksjonen redusert med over 20%. Regjeringen legger opp til en svekket kornøkonomi. Økt norsk kornproduksjon er avgjørende for å øke selvforsyningsgraden. Jordbrukets forhandlingsutvalg mener regjeringspolitikk vil føre til økt import og svekke matvaresikkerhet. Jordbrukets forhandlingsutvalg konstaterer at avstanden mellom partene er meget stor. Det gjelder både den økonomiske rammen og fordelingen mellom ulike bruksstørrelser og produksjon. Og jeg vil beklage at det ikke var mulig å komme til enighet, men vi kunne ikke gå inn på disse premissene som staten la opp til. Vi har tatt utgangspunkt til å få til en avtale. Vi har vist vilje til å se på nye og fremtidsrettede løsninger for bærekraftig norsk matproduksjon. Men vi mener at, sånn som det totalt sett ligger her, når minst 3 av 4 melkeprodusenter og storfekjøttprodusenter kommer dårligere ut enn det gjennomsnittet staten selv har lagt opp til, og over 90% av kornbøndene får redusert inntektsmuligheter, da nytter ikke det å øke norsk matproduksjon. Bruk av gras, korn og beiteressurser danner grunnlag for de positive særpreningene med norske landbruk. Bruk av arealene er samtidig avgjørende for et bærekraftig og klimasmart landbruk. Landbruk i Norge må rett og slett være tilpasset av landet vi bor i. Ensidig satsing på stordrift vil frikoble matproduksjonen fra ressursgrunnlaget og øke sårbarheten for klimaendringer.
Vi vil fortsette kampen for et bærekraftig og fremtidsrettet landbruk, som gir forbrukere en trygg og god mat og en dyre helse i verdenstoppen. Og det vil nok merkes dagene fremme at det er brått i jordbruksforhandlingene. Regjeringens tilbud fører til et historisk skifte i jordbrukspolitikken. Opplegget legger grunnlag for et frislepp når det gjelder bruksstørrelser, og hvor mye tilskudd et enkelt bruk skal kunne få. Selvforsyningen svekkes. Vi kan ikke gjøre noe annet enn å si helt klart og tydelig ifra at denne utviklingen for norsk matproduksjon kan vi ikke være med på. Dette landbruket vil vi ikke ha. Derfor så bryter vi årets jordbruksforhandlinger. Norge er nødt til å produsere mer mat på våre egne jordbruksarealer. Regjeringens opplegg fører til produksjon av mat og importerte fôrråvarer. Og det svekker selvforsyningen. Kampen står derfor om hvordan norsk mat skal produseres. Skal vi ha trygg mat? Skal vi ha trygg mat på våre egne jordbruksarealer? Mest mulig fri for medisiner og alt vi ikke vil ha. Kampen står om framtiden. Først og fremst for hvordan maten skal produseres, men også selvfølgelig for hvordan den norske bonden skal ha det. Takk. Så, da